første, de to første levereglene handler om trygghet. Og Jan Klosko snakker om noen grunnleggende behov vi har gjennom oppveksten, og det, et av de er da grunnleggende trygghet. Barn trenger en trygg base. Føler det seg trygt, så vil det ha masse mental energi det kan bruke på å finne ut hvem det er, og hva det er interessert i, og hva det liker, og så videre, og bevege seg litt ut fra den trygge basen for å undersøke verden og min plass i denne verden. Hva er mine preferanser? Hva liker jeg ikke? Og så vil barn hele tiden kikke seg tilbake og sjekke, ja, der er den trygge basen, jeg kan gå litt videre, jeg kan fortsette å leke, eller være sånn nysgjerrig til stede i livet. Hvis barnet mangler en trygg base, så vil det aldri gå ut fra den heller. Det vil hele tiden være orientert mot der tryggheten skal være, og på en måte ha fokus hele tiden på at er det trygt nok her nå? Hele tiden hatt fokus på hvordan er foreldrene mine, hvor er de hen? Så barnet vil hele tiden ha en grad av sånn usikkerhet, panikk ofte. Panikk er det redd for å bli forlatt. Da aktiveres panikksystemet, så vil det hele tiden være på en sånn tonus av panikk, og hele tiden være oppmerksom på hvor er tryggheten min. Da vil all mental energi bundes opp i panikk- og fryktsystemer, og man har ikke så mye til overs for dette å på en måte realisere seg selv, på sett og vis, eller utvikle seg selv. Så utrygghet hemmer en sunn utvikling hos barn. Og da er det to leveregler som er knyttet til dette med mangel på trygghet. Det ene er avvisning, og det andre er misbruk og mistillit. Når det gjelder misbruk og mistillit, så dreier det seg ofte om en oppvekst hvor du har følt at truslene og frykten kommer fra nærmeste omsorgspersoner. Det kan dreie seg om avvisning eller mishandling fra de som egentlig skal ta vare på barnet, og som barnet er avhengig av. Det gjør at man ikke føler seg trygg noe sted, og hele tiden på en måte oppmerksom på at nå kan det skje et eller annet fryktelig galt, og jeg er ganske alene i verden. Hvem tar vare på meg? Vi har sett når man har, det kan være, vi har snakket om dette her i forhold til mobberens psykologi tidligere, altså de som mangler trygghet og sikkerhet hjemme, har ofte litt forskjellige strategier på hvordan de møter da livet der ute, for eksempel skole og barnehage og så videre. Og noen barn takler mangel på trygghet ved å prøve å please andre, ved å prøve å være så snill som mulig, så folk ikke er slemme mot meg. Prøver ved å på en måte legge seg litt flat og litt under, sørge for at folk gir meg den tryggheten og den støtten jeg skal ha. Så de prøver å søke omsorg fra andre, ved å legge seg litt under og være pliktoppfyllende, på en måte, eller hengivende overfor andre. Og noen av de er da liksom på en måte litt mer eller mindre, de mangler kanskje litt selvhevdelse, noe som ofte kan plukkes opp som en sånn sosialt signal på at her er det lett å tråkke på de for å hevde seg selv. Og da er det jo hender at disse menneskene da blir utsatt for mobbing. Og så kan det være at mobberen, altså de som mobber, har omtrent det samme utgangspunktet, men en litt annen strategi for å på en måte skape seg trygghet og kontroll i tilværelsen sin. Så hvis du mangler den tryggheten hjemme og kommer i barnehagen og har en litt mer, kanskje et annet temperament, hvem vet, men kan ha da en strategi hvor du i stedet for å på en måte prøve å please andre, ta makta. For hvis du tar makta, hvis du er på toppen, hvis du er den som ingen tør å tøyse med, så har du en viss grad av kontroll, en viss grad av trygghet på toppen. Selvfølgelig også utrygt og slitsomt, men en strategi på å oppnå den på en måte forutsigbarheten eller balansen du trenger. Utrygt hjemme, utrygt i barnehaven, så setter du deg på toppen ved å på en måte kue andre, altså mobberens psykologi på sett og vis. Så ofte så vil jo mobberen og mobbeoffere kanskje ha noe av den samme bagasjen, noe av den samme utryggheten i seg, men bare forskjellige strategier på hvordan de prøver å skaffe seg den tryggheten de trenger. Leveregelen avvisning er følelsen av at folk du er glad i kommer til å forlate deg,
at du vil ende opp som emosjonelt isolert for alltid. Enten du føler at folk som står deg nær kommer til å dø, forlate hjemmet for alltid, eller forlate deg fordi de foretrekker andre, så føler du på en eller annen måte at du vil bli forlatt. På grunn av denne oppfatningen er det mulig at du klamrer deg alt for hardt til den nærmeste. Ironien er at du ender opp med å støte dem fra deg. Du kan bli meget opprørt eller sint selv når det gjelder helt vanlige separasjoner. Og levereglene, problemet med de er jo at det virker som om vi får en slags mal på måten vi går inn i relasjoner på gjennom oppveksten. Og det blir en slags mal vi bruker på nye relasjoner, og hvis denne malen da er negativ eller skadet av svikt og skuffelser opp igjennom, så vil ofte de samme sviktene og skuffelsene gjenta seg i nye relasjoner. Så i forhold til avvisning så snakker vi om denne jenta som het Hege, som mistet faren sin når hun var liten, og bare 4 år, og hun hadde veldig godt forhold til pappa, ventet på han hver dag etter jobb, så kommer han ikke, fordi han dør ganske brått av noe hjerteinfarkt eller lignende. Og da hadde hun også en mor som ideelt sett burde ivaretatt henne, men hun blir veldig deprimert og låser seg inne på rommet og gråter. Så da står på en måte Hege igjen i vinduet og venter på pappa som ikke kommer, og mamma ligger på rommet og gråter, og det er denne på en måte situasjonen hun da befinner seg i, hvor all trygghet har plutselig bare blitt sparket vekk fra henne på et veldig tidlig tidspunkt. Og så det blir avvist, man kan bli avvist i død på en måte, det er det som skjer med pappaen hennes, og moren avviser henne på en måte, i depresjon. Og hennes strategi da er å hele tiden gå på tå og hev, prøve å hjelpe mamma, bli mamma for mamma, sånn at mamma ikke gråter. For med det en gang mamma gråter, så er det ingen som kan ta vare på meg, og det er utrygt. Så det er om å gjøre og på en måte sørge for at det er såpass at jeg er snill og at jeg er pliktoppfyllende, sånn at det er ro hjemme, sånn at mamma ikke går inn på rommet sitt og lukker døra. Og da er det Hege får denne strategien hvor hun på en måte prøver å please andre, kikke litt ned, prøve å gjøre andre til lags og gå på kompromis med egne behov og følelser og egen selvhevdelse. På skolen så blir hun et mobbeoffer. Hun blir tatt i nesten hvert frikvarter. Og hun går da glipp av en hel del fag, får det ikke med seg. Det er ikke fordi hun er dum, eller har dårlige kognitive ressurser, men fordi at hun har så mye energi bunt opp i panikk- og fryktsystemene sine hele tiden, at hun har ikke sjanse til å lære noe som helst. Får med seg litt, men går glipp av veldig mange fag. Når hun blir eldre, så finner hun en kjæreste, og problemet for henne blir å da løsrive seg fra moren, for moren er på sett og vis avhengig av henne. Hun og moren har utviklet et litt sånn symbiotisk forhold, hvor de er gjensidig avhengig av hverandre, litt redde for verden. Så Hege har lite på en måte... Hun har hatt mye ansvar, men hun er likevel ganske inkompetent på sett og vis. Hun føler at livet er stort og vanskelig. Hun føler ikke noe erfaring med å på en måte håndtere livet der ute, fordi hun hele tiden har vært opptatt av den trygge basen sin. Det er hun på sett og vis flink til. Hun har mye ressurser, og hun kan klare mye, men hun har hele tiden en følelse av at verden er stor og farlig, og jeg kan ikke klare den på egen hånd. Så hun finner en kjæreste som da virker veldig trygg og sterk og stabil. Faren med denne levereglen er at man på en måte misforstår jeg trenger en å lene meg til, jeg trenger en som er stor og sterk og kan ta vare på meg, at man da finner en med for mye testosteron som har en tendens til å overkjøre andre eller banke andre, og så finner de som er avhengige eller har avvisning eller avhengighet som leveregler, ofte, de finner seg ofte i nesten hva som helst bare for å slippe å bli forlatt på en måte eller avvist, så de kan ende opp i ganske destruktive forhold. Hege ender jo ikke opp i et veldig destruktivt forhold. Hun finner en fin fyr som heter Jørgen, og de flytter sammen, og hun blir da, hun skal gå på kveldsskole, og han jobber.
Så fint i ferien, men så fort hverdagen begynner, og de har flyttet sammen, vanskelig for Hege å løse det seg som moren, masse skyldfølelse og så videre, men det går etter hvert. Og de flytter sammen i en ferie, og når ferien er over, så begynner Jørgen på jobb, og hun skal lese på dagen, for hun skal ta opp de fagene hun gikk glipp av på skolen. Med en gang døra smeller igjen etter Jørgen på morgen, så blir hun rammet av en voldsom kroppslig smerte. Hun kjenner at det låser seg helt i brystet, hun føler seg nesten kvelt, svimler for øynene. Hun får et slags anfall og tenker at hun er syk. Går til lege, finner ikke ut noe. Dette skjer hver morgen. Hun ser jo at det er hver gang Jørgen går at denne voldsomme reaksjonen kommer. Som man først og fremst tolker som kropp, for dette skjedde på tidlig tidspunkt. Her nede ligger på en måte frykten for å bli forlatt, frykten for å være alene i verden, ikke overleve på seg, en slags dødsangst nærmest, som dukker opp i det separasjonen på en måte når han går. Den døra som smeller igjen er jo Jørgen som går på jobb og kommer tilbake klokka 4, men det vet hun med fornuften sin, men fornuften er ikke sterk nok til å overstyre resten av systemet som sier at når døra smeller igjen, så kommer han aldri tilbake igjen. Akkurat som faren din aldri kom tilbake igjen når han gikk, når du var liten. Så alle separasjoner for Hege er veldig sårbare, og hun blir rammet av en stor og inderlig frykt hver gang noen forlater henne. Det betyr at hun begynner å klamre seg ganske hardt til Jørgen. Hun vil helst han skal være hjemme fra jobb. Han holder seg en del hjemme, men får jo problemer på jobb da. Han må jo han ikke være hjemme med syk kjæreste, så arbeidsgiver sier at nå må du komme, eller så får du finne deg noe annet å gjøre. Så han er nødt til å gå på jobb, føler at han burde vært hjemme, havner litt mellom, føler seg hele tiden dradd i flere retninger, klarer ikke å slappe av. Og til slutt så orker han ikke mer. Han er egentlig glad i Hege, det kunne vært et bra forhold, men Hege klamrer seg til han på en måte som gjør at han ikke får puste, og til syvende og sist da gjør det slutt. Og det er sånn som levereglene på en måte gjenskaper de skadeligste opplevelsene og relasjonene vi hadde gjennom oppveksten, så hender det at det da på en måte skjebnens ironi, at dette gjentar seg også i voksenlivet. Så da ender hun opp med å bli forlatt, som er hennes største frykt. Og når hun kommer da i terapi, så er det dette her vi må se på, hvordan hun reagerer på avvisning, eller det å forlate noen, hvordan hun klamrer seg til folk. Så Hege har problemer med dette, ikke bare i forhold til nære relasjoner, men også i forhold til venner. Når noen ringer til henne, så synes hun det er vanskelig å legge på. Og da blir hun også til syvende og sist forlatt, for når hun hele tiden holder kontakten, synes det er vanskelig å legge på, for da får hun dette stikk i brystet. Når kontakten brytes, så bittesmå, egentlig betydelige separasjoner, vekker sterke følelser i Hege. Derfor er det vanskelig for henne å legge på, derfor blir samtalen med Hege kjempelange, og veninner slutter å ringe, for de har ikke tid til disse lange samtalene. De er nødt til på et eller annet tidspunkt å avvise Hege, og da gjenskapes dette avvisningsmønstret. Det kan man også kanskje se hvis man jobber på en døgnpost her, og se at det er enkelte som aldri ber egentlig om noe hjelp eller noe sånt, men hvis de gjør det, så er det når man ikke har tid. Så de ber om de vaktskifte, eller akkurat når de på en måte spør skal noe annet. Så da blir de avvist. Så ofte så vi har en tendens til å gjenskape disse mønsterne, disse selvforståelsene våre i nye relasjoner. Det er litt som at når du ser deg i speilet, så ser du hvordan du ser ut på utsiden, men i kontakt med andre mennesker, i andre menneskers øyne, så ser du hvem du er på innsiden. Og vi liker en form for stabilitet her. Jeg liker å se det samme ansiktet på morgen og kveld. Hvis jeg har forandret meg mye utseendemessig, så blir jeg stresset. Det samme er det med vårt indre liv. Vi har en idé om hvem vi er, og vi har et slags psykisk operativsystem som er fullt av selvfølelse og selvtillit og selvforståelse, og vi søker på et sett og vis å få bekreftet det vi tenker om oss selv. Hvis vi får bekreftet det i møte med andre mennesker, så har vi en grad av kontroll, og det er en forutsigbarhet der jeg vet hvem jeg er, og da kan jeg planlegge fremtiden. Hvis vi får tilbakemeldinger som ikke stemmer overens med sånn vi tenker om oss selv, så blir det skremmende for oss.
Og da, sånn kan vi forstå dette med avvisning da, hvis ikke jeg blir avvist, hvis ikke folk forlater meg, så vet jeg ikke helt hvem jeg er. Derfor så gjenskaper man disse destruktive relasjonene på nytt og på nytt og på nytt og på nytt, og på sett og vis har ting i balanse.